Målet med denne oppgaven er å få deg til å tenke gjennom hvordan vil du organisere hverdagen din i forhold til å studere dette MOOC-kurset. Og her er en par forslag på hvordan du kan løse oppgaven. Jeg foreslår at du plasserer inn 8 timer, eller hvis du har et mer konkret valg på hva du har tenkt å studere, så putter du det inn i en kalender. Du kan bruke hvem som helst kalender. Jeg har nå tenkt å vise deg hvordan du gjør det, for eksempel i Outlook. Da åpner jeg Outlook, og så går jeg fra månedsvisning inn på ukevisning. Og så vil jeg for eksempel studere på mandager fra klokka 18 til 21. Da går jeg inn i kalenderen, dobbeltklikker på 18.00. Da får jeg opp og skal lage et ny avtale, denne tilfellet med meg selv. Så da skriver jeg inn tittelen, det er å studere MOOC. Og så kan jeg legge på en farge for å kjenne igjen det å studere med MOOC, som for eksempel rosa. Og så velger jeg klokkeslettet som jeg ønsker å studere. Jeg ønsker å studere fra klokken 18 til 21. Og så kan jeg legge inn at jeg skal gjøre dette her hele høsten. Og da går jeg inn på regelmessighet, og da velger jeg ukentlig på mandager. Kanskje jeg også vil gjøre det samme på torsdager, så da velger jeg å gjøre det der også. Og så trykker jeg eventuelt en sluttdato hvis jeg ønsker det, eller så kan jeg slette hele serien senere. Så nå trykker jeg OK, og så trykker jeg lagre og lukk. Og som dere ser ute i kalenderen min nå, så er det plassert inn i kalenderen, og nede i høyre hjørne så er det en sånn sirkel som betyr at det er en regelmessighet. Og så må du da plassere inn tilsvarende antall timer som du ønsker å ha i uka. En annen måte å gjøre det på, det er jo for å vise oss det i forhold til denne oppgaven. Det kan være at du går inn i Word for eksempel, så skriver jeg studere, og så kopierer jeg den inn under torsdag 6 til 9 der også. Og så kanskje jeg utøker den her ved å sette en gul farge på det. På denne måten, nå har jeg plassert inn 11 timer som jeg har tenkt å studere ukentlig. Og i forhold til denne oppgaven her, så skal du levere en bilde av denne kalenderen. Og det er da likegyldig om du tar et bilde av dette bildet, eller av dette bildet. Men du må vise alle timene du har tenkt å studere. Da bruker vi en skjermutklippfunksjon. Mange forskjellige måter å gjøre det på. Er du i en Windows-verden, så er kanskje det enkleste gå ned og trykke på søkeikonet, og så bare begynne å skrive ut. Og da får du utklippsverktøy som er innebygd i Windows, og jeg trykker på utklippsverktøyet. Og så velger jeg å trykke på ny, og så flytter jeg den ut her, og så trykker på ny. Og så drar jeg over det området som jeg ønsker å få med meg. Og så når jeg er ferdig, så slipper jeg. Og da har jeg fått ut det bildet jeg skal ha. Da trykker jeg på dette ikonet her for å lagre. Og så kaller jeg den for ukeplan MOOC. Og så trykker jeg på lagre. Så når jeg skal levere dette, så går jeg ut på denne oppgaven i Canvas. Her ser dere oppgaveteksten. Legg merke til også at du skal ta med deg disse spørsmålene her, så de tar jeg kanskje og trykker Ctrl-C etter å ha merket de for å kopiere de. Så går jeg inn på levere oppgave. Da går jeg ned på velg fil. Blar jeg meg fram til dette bildet som jeg akkurat kalte for ukeplan. Trykker på ukeplan og åpne. Så har jeg da lagt til den, så går jeg inn der det står kommentar, og så limer jeg inn de spørsmålene jeg skal svare på. Og her skal jeg da svare på spørsmålet, hva tror du kommer til å være utfordringen i dette kurset? Og så skriver jeg inn min forklaring på hva jeg synes er utfordringen i dette kurset. Og så går jeg inn og trykker på at jeg skal studere sammen med andre. Hvis jeg skal studere alene, så skriver jeg hvorfor jeg velger å studere alene. Men jeg gjør ikke det, så jeg kan slette dette valget her. Og så står det her, kommer du til å studere sammen med andre? Sammen med andre. Og så går jeg inn, og så
Hvis du skal studere sammen med andre, hva forventer du å få ut av det samarbeidet? Og da går jeg inn, og så skriver jeg hva jeg ønsker å få ut av dette samarbeidet, og så trykker jeg på lever oppgave.